Hjertelig velkommen hit til Langhus. Vi står utenfor VDLs helt nye lokaler, og vi skal få prøvekjøre VDL FHD2. Og i dag har vi fått ikke bare en, men 3 busser, så bli med oss på prøvekjøring av VDL. Hjertelig velkommen ombord i VDL Futura. I dag så er vi ute og kjører en VDL FHD2, og vi kjører en buss som er altså så ny. Den har bare gått 900 km på telleren, og det er en sånn deilig nybusslukt her inne i kupeen. Vi får i dag kjøre en kundebuss som er spesifisert og kjøpt av Tide. Denne her skal gå i nord i landet. Og jeg må jo si det at det er behagelig å sette seg bak rattet på en helt ny Futura. Denne her modellen har vært på markedet ganske lenge allerede. Vi har sett den på veien i veldig mange år, men den utvikles og forbedres, synes jeg, hele tiden. Vi har for eksempel fått en helt ny girkasse. Her inne sitter det en 12-trinns ZF Traxxon-kasse, og den oppfører seg eksemplarisk. Motoren, det er en MX-11-motor, og den er på 410 hestekrefter. Selv om ikke det er den sterkeste motoren, så synes jeg den klarer seg veldig, veldig godt, og i kombinasjon med den nye ZF-kassen, så er dette her en behagelig buss å kjøre. Bussen vi kjører i dag, den er 12,9 meter lang og 3,75 meter høy. Så lengden, den er veldig ordrett å drifte. Den er lang i akselavstand, så du ligger komfortabelt og godt på veien, men du må også tenke deg om når du kjører rundt skarpe svinger og hjørner. Jeg må si at det er veldig behagelig å være sjåfør i en VDL Futura. Du har alt du trenger rundt deg, og ting er veldig oversiktlig og fint. Det kan nesten virke som at den nederlandske fabrikken har lånt slagordet til en kjent norsk matvarekjede her hjemme. Det enkle er ofte det beste. Jeg synes vi har alt vi trenger innenfor rekkevidde. Vi har et multifunksjonsratt hvor du kan styre litt på cruisekontroll og limiter. Du har funksjonsknapper på din venstre side, og du har dørknapper her nede på din høyre side. Du har fått inn en fin GPS og en ryggekameraskjerm fra TomTom, og du har radio og panelene du trenger for det rett i synshøyde. Det eneste jeg kanskje godt kunne tenke meg, det var å flytte dørknappen opp her nedenifra og litt mer synlig her fremme, fordi jeg synes den gjemmer seg litt nede her blant lysknappene og solskjermingsknappene. Det er dette gamle førermiljøet med denne her Windows DOS-versjonen av et display. Det ser virkelig gammelt og utdatert ut, så jeg kunne godt tenke meg etter hvert å se litt forbedringspotensialet i knapper og dashbord her fremme. Men en ting jeg er veldig fornøyd med, det er plassen jeg har bak setet. Her er det gode muligheter til å legge fra seg sjåførvesker eller småting som du har, for eksempel matpakker eller hva enn det skulle være når du er ute og kjører. Jeg har et speil som er senket langt ned på ruten, og det liker jeg, for da slipper jeg å sitte og lete med blikket alt for høyt. Du kan holde blikket ganske mye mer jevnt fra speilet og til veien, så du slipper å flytte blikket for langt mellom synsfeltene. Jeg synes speilene på siden av bussen er veldig funksjonelle. Jeg har et vidvinkelspeil på begge sider av bussen, og det hovedspeilet er stort og veldig oversiktlig, så jeg ser alt det jeg har behov for. På høyresiden så har jeg til og med et ekstra speil som ser alt jeg har nede på siden av bussen som ikke jeg ville sett i dørvinkelen min. Om jeg skulle ønske jeg kunne forbedret noe, så er det synsfeltet ned til høyre for meg som fører. I døra så er det et enormt stort plastikkfelt. Om jeg kunne fått inn et lite glass der nede, så hadde jeg sett mye mer av det som hadde skjedd på høyresiden av bussen i blindsonen. Så der har vi et forbedringspotensial. Jeg synes VDL godt kunne lekt seg med. Hvordan kunne man fått bedre syn ut av bussen fra førersiden på høyresida? For der er det litt for lite sikt, synes jeg.
Og som sagt, denne her bussen her har vi kjørt i årevis, og den har vært på veien i veldig mange år. Men så er det artig å kjøre Futura mellom hver gang, for den blir bare bedre og bedre. Og det som er artig nå er at den har fått inn denne her nye girkassen, som jeg synes virkelig fungerer. Det er en ZF Traxxon, og det er en 12-trinns girkasse, og jeg må si meg mektig imponert over denne girkassen. Den har altså en så komfortabel giring, og den velger de rette girene i rett miljø og til rett tid. Det eneste som jeg tenkte litt på når jeg kjørte opp en bratt bakke i stad, var at den brukte litt lang tid på å skifte giret. Veldig komfortabelt sånn sett, men den kunne kanskje vært litt mer effektiv med å sette inn det riktige giret. Girvelgeren til ZF, så er den plassert på venstre siden av fører. Du bare holder nede bremsepedalen når du skal gå fra nøytral til drive eller revers, og så får du det giret du selv ønsker. Og hvis du ønsker å gire manuelt, så kan du bare dytte til eller dra til deg girvelgeren her, og da går du opp eller ned i gir. Og i denne bussen så har du også fått inn Eco-Roll, og dette her har VDL kjørt på helt siden Traxxon-kassene kom inn i drivlinjen for ca. 2 år siden. Og det er jo da enkelt og greit sånn at når jeg nå slipper gassen og ruller over bakketoppen, så går bussen snart i fri, og da kan vi bare rulle ned helt til at jeg rører enten gass eller brems igjen. Og dette her er selvfølgelig drivstoffbesparende, og du kan bare rulle ut og bruke bevegelsesenergien til å holde farten oppe på bussen. Og så har vi jo selvfølgelig en flott retarder her fremme på rattstammen. Jeg synes faktisk at hakk nummer 1 er for hardt. Den bremser for mye allerede på hakk nummer 1. Retarderen er justert sånn at den beholder samme bremsestyrke uansett om du har fullastet buss eller tom buss. Så du får like mye effekt ut av å dra et hakk om bussen er fullastet eller ikke. Jeg skulle kanskje ønske at jeg kunne tilte rattet litt mer. Det er på en måte det eneste som ikke er så fleksibelt her i førermiljøet. Det blir liggende litt for mye etter min smak. Jeg liker å sitte med rattet litt lenger ned i knæra, og sitte litt mer komfortabelt på min egen måte. Så jeg synes jeg sitter som sagt godt i bussen, men jeg kunne kanskje støttet enda bedre om rattet hadde vært litt mer fleksibelt og bevegelig. Jeg føler jeg har en god sikt både fremover og til siden. Jeg er veldig fornøyd med sideruten her, og vi har et flott vindu vi kan styre opp og ned her på siden. Denne bussen er også installert med solskjerminger, så du har separerte solskjerminger, så du kan dele dem ettersom hvor sola kommer inn ifra. Egentlig en veldig grei løsning å ha, for da slipper du å skjerme for hele frontruta når du vil skjerme for sola, men du får til gjengjeld også 2 stolper midt i synsfeltet. Denne bussen er utstyrt med 53 seter av typen Class 300. For så vidt ganske enkle seter, men dette her kommer til å være en buss som kommer til å gå mye på sightseeing, og passasjerene kommer ikke til å være i bussen alt for lenge. Du har USB-ladere i midten av setene, og du har et lite bord hvor du kan legge fra deg nistepakken eller mobiltelefonen når du lader. Så har vi en guidestol, og vi har selvfølgelig også sjåførstol. VDL er flinke til å tenke på sjåførene sine når de produserer sjåførplass. Her fremme så har jeg en koppholder, og jeg har et enormt rom her på venstre siden hvor jeg kan legge bort litt dokumenter og litt småting. Jeg synes det er oversiktlig og fint, og det er enkelt innsteg inn og ut av bussen som gjør det oversiktlig både for meg og passasjerer å komme inn og ut av bussen. Nå aktiverer jeg cruisekontrollen, og det gjør jeg med et enkelt tastetrykk her fremme på rattet. Og hvis jeg går inn på den knappen i midten, så kan jeg gå inn og justere overspeeden, for eksempel når jeg ruller ut av en bakke. Denne bussen er også utstyrt med PPC, også kalt Predictive Powertrain Control, og da gjør det at denne bussen leser terrenget og kan forutse bakketoppene som kommer, og da legger bussen inn rett gir før bakketoppene. Dette er selvfølgelig også med på å spare drivstoff, og du får en mye mer behagelig og myk kjøring på landeveien.
Denne bussen er fullspekket av sikkerhetsutstyr. Bussen har en forsterket front, og den har bremseassistanse. Og her på siden har jeg også en skjerm som aktiverer seg om man setter på blinklyset. Da får jeg opp et hjørnekamera bak som viser dødsonen min. Og nå har vi kommet inn i kraftig vind, men jeg må si det at bussen imponerer meg veldig mye. Den ligger fjellstøtt på veien, og det er ikke noe unødig vibrasjon i rattet. Og jeg skulle selvfølgelig ønske at vi nå var på vei over fjell og fjorder og alt mulig rart. Vi fikk dessverre ikke tid til det i dag, men vet du hva? Vi fikk i hvert fall 3 busser. I dag så ruller det ca. 100 VDL-busser på norske veier. Vi har både store og små firmaer som drifter busser fra VDL. Og som kunde så blir du like godt ivaretatt om du eier 1 eller 10 busser. Du får en personlig og god oppfølging både fra salgsapparatet her i Norge og fra fabrikken i Nederland. Du er altså trygg på at du blir godt oppfulgt som kunde, og det er nok med på å skape mersalg hos VDL også i fremtiden. VDL er den eneste bussimportøren som leverer en totalgaranti på 3 år og 300 000 kilometer. Og dette her kan selvfølgelig også utvides til flere år og flere kjørte kilometer. Vi er straks tilbake på Langhus etter en veldig hyggelig prøvekjøring her av VDL, og jeg synes det at bussen har levert veldig godt. Jeg må jo si det at drivlinjen på den bussen her er det som virkelig gjør at jeg bare vil ta bussen med meg hjem. Girkassen girer elegant og behagelig, og velger de rette girene til rett tid. Det som trekker ned for meg, det er dette gamle førermiljøet. Dette displayet ser ut som min Nintendo når jeg var 3 år gammel, og jeg synes det er litt for lite fleksibilitet i akkurat justeringen av rattet. Men alt i alt, vil du ha mye buss for penga, så er VDL Futura en kjempebuss å operere. Jeg heter Henning Laustad, jobber som salgssjef turbuss på VDL Buss & Coach Norway. Vi er på våre nye lokaler på Langhus, som vi flyttet inn rett over nyttår i 2020. Vi er her sammen med Truck og Trailer Industry, som også er eid av VDL i Nederland. Vi har rundt 2000 kvadratmeter med kontorer, samt 4000 kvadratmeter med lager. VDL Buss & Coach Norway har per i dag 6 ansatte som jobber her på kontoret. De resterende ansatte er ute på depoter og lignende. I tillegg til å ha deler til alle VDL-bussene som går i Norge, har vi også muligheten til å skaffe alt av deler til andre merker også. Både fra VDL Parts i Nederland og samarbeid med Truck og Trailer her i Norge. VDL er et familieeid selskap, noe vi håper kundene våre vil merke ved å handle produkter av oss, at de blir fornøyd og føler at de er en del av vår familie. Velkommen innom for en hyggelig bussprat her på Langhus. Tusen takk for at du så filmen her i dag. Og om du liker det du ser, gi oss gjerne en kommentar, og så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.